Vi er en gjeng tjenestedesignere fra Sykehuspartners som på oppdrag for Helse Sør-Øst akkurat har gjennomført et arbeid hvor vi har skygget helsepersonell i arbeidshverdagen deres for å undersøke hvordan de opplever de kliniske IKT-systemene vi leverer til dem. Og da har vi besøkt Ahus, vi har vært på Bærum sykehus og Sykehuset Østfold. Da har vi vært innom mange forskjellige avdelinger, for eksempel poliklinikk for infeksjon, vi har vært hos ortopedisk, vi har vært på akuttsenteret, nevrologisk og mange andre. Vi har møtt både leger, sykepleiere, kontoransatte, ledere som veldig åpent har latt oss følge de og stille spørsmål om de får faktisk løst arbeidsoppgavene sine. Eller om det er plunder og heft eller andre irritasjoner med systemene de bruker hver eneste dag. Og dette synes vi har vært et svært nyttig arbeid å faktisk se bruken av systemene vi leverer i en ekte kontekst og samle den innsikten til Helse Sør-Øst og Sykehuspartner. Hvordan er faktisk brukeropplevelsen helsepersonell har?